Fortellingen om Cristiano Ronaldo, fattiggutten som ble verdens beste fotballspiller, av Thomas Talsberg. Denne boka forteller om den portugisiske fotballspilleren Cristiano Ronaldo, fra han begynte å spille fotball som fireåring hjemme på Madeira til han som voksen spiller for Real Madrid og det portugisiske landslaget. For å lese mer om boken, klikk linken under.